Kari Birgit Møllebrand NMK bord. Start nummer 3, Gro Jensvold NMK bord. Med 4-6-ere. Start nummer 4, Maj-Britt Haugland NMK Bø. Start nummer 5, Bettina Frøysang NMK Trøgstad. Start nummer 6, Kate Fjelstad Jevne NMK Rendalen. Start nummer 7, Silje Bjørsvik, Nappolsport Drammen. Start nummer 8, Åse Skredeberg NMK Gol. Start nummer 9, Siv Tandberg NMK Gardermoen. Start nummer 10, Anette Grav NMK Valdres. Start nummer 11, Meier Natten Brunnen NMK Nedre Dal. Start nummer 12, Kjersti Kvernvollen NMK Elverum. Start nummer 13, Siri Lo, NMK Molde Musikkdal. Start nummer 14, Vigdis Eriksen, NMK Hamar. Start nummer 15, Janne Lotrheim, NMK Gol. Start nummer 16, Monica Stenseth, NMK Valdres. Start nummer 17, Rita Solvang, NMK Hamar. Start nummer 18, Karianne Meren, Nappolsport Drammen. Start nummer 19, Veronica Einang, NMK Flyberg. Start nummer 20, Kari Beate Turhus, NMK Bor. Start nummer 21, Kirsten Turhus, NMK Bor. Start nummer 22, Annette Ottesen, NMK Skogøya. Start nummer 23, Lotta Leihorn, NMK Valdres. Start nummer 24, Anne-Beth Storø, KN Arkiv. Start nummer 25, Maylen Otten Bekken, NMK Hamar. Start nummer 26, Lisbeth Bjørklund, NMK Hamar. Start nummer 27, Lis Wessel, NMK Drammen. Start nummer 28, Lena Mortensen, NMK Verdal Evangel. En dame hadde gjort lengst for å kjøre her, folkens. Start nummer 29, Monica Mariussen Bakkom, NMK Hamar. Start nummer 30, Marte Råen, NMK Molde Musikkdal. Start nummer 31, Karin Råen, NMK Molde Musikkdal. Start nummer 32, Aina Haugstad, NMK Bor. Start nummer 33, Camilla Tandberg, KN Eiker. Nummer 34, Ingunn Stavhaug, NMK Bor. Start nummer 35, Line Byrvold, NMK Hamar. Nummer 36, Gunn Karin Råen, NMK Bor. Nummer 37, Bjørg Janni Engelsrud, KN Solør Motorsport. 38, Camilla Evjen, NMK Bor. Start nummer 39, Anne-Grethe Skålerud på Hønefoss. Start nummer 40, Ebbe Halvorsen på Hønefoss. Ja, det er bra, Hønefoss, da er det livet. 41, Britt Margrethe Visthus på Grenda. Nummer 42, Veronica Becke på Gardermoen. Nummer 43, Frances Lindgjerde på Arbark. Nummer 44, Trine Oppsal på Arbark. 45, Eirin Løstegård, NMK Gård. Nummer 46, Oda Jakobs, NMK Nore Udalen. Nummer 47, Kristin Haug, NMK Hønefoss. Nummer 48, Heidi Steine, NMK Vikedal. Nummer 49, Irvin Hamborg, NMK Hønefoss. Nummer 50, Elisabeth Johansen, NMK Hamar. Start nummer 51, Anne-Berit Ulland, NMK Kongsberg. Start nummer 52, Stina Henriksen, NMK Hønefoss. Nummer 53, Ingrid Takstad, NMK Hønefoss. Start nummer 54, Ine Bottilen, NMK Hønefoss. Jeg slapp å spørre. Start nummer 55, Monika Skansen, NMK Hønefoss. Kanskje var det? 56, Anita Hansen, NMK Bergen. Start nummer 47, Camilla Beck, NMK Gardermoen. Nummer 58, Kristine Rønne, NMK Gardermoen. Start nummer 59, Monica Solbakken, Nattbåtsport til Drammen. Start nummer 60, Maren Kroken, KNA Solheim Båtsport. Start nummer 61, Anitra Nilsen, SMK EDA. Start nummer 62, Karoline Skreddeberg-Haug, KNA Solheim Båtsport. Nummer 63, Linn Hurum, NMK Hurum og Røyken.
Da kommer 64 Helene Albjerg inn på målmålsikten. Det er 200 stykker. Da kommer 65 Marte Sundqvist inn på målmålsikten. Da kommer 66 Heidi Sørli inn på Karlsborg-Høland. Da kommer 67 Monika Ostum inn på Bergen. Da kommer 68 Nina Bjerken inn på Høland. Da kommer 69 Anne Petersen inn på Høland. Da setter jeg til side faen meg både Heidi og Høland. 87 starten med 70 Vanya inn på Ostum inn på Høland. Og så er det sikkert en applaus til hele frem. Så smekker det på innsiden, prøver å gå på innsiden av Jensson, der er nå. Og så ender Jensson opp på øver og ut, og da er Mortens forbi, og så er også Vesten forbi. Men Einar, hun har stikk jo! Ja, Einar har stikk i. Det er i rundt. Ja, det er kjempebra. Ja, det er kjempebra. Jeg tenker han har kjørt det så fort, at han får Marussen bakom der. Det er kjempeandre, men det er en ny oppsatt på der også. Samme sted som Åsten kjørte av, så da får du skikkelig der. Der, der. Kom seg gang hjemme, der måtte inn i tiden da. Så da din kjører, der har du mulighet til din kjører, Bjørklund. Ja, måtte inn skal vi opp der, vi spør på året, vi tenker da vi ligger bak og venter med Bjørklund da. Det er ikke vårt sjanse. Det er vi halvårsnålet, ja. Ja, det er fortsatt på min tur under å gå her. Kommer dem ut her nå, inn på taktisporen nå, gå måtte inn litt, da skal vi ikke gå på den måten. Bottin der nå, kommer der nå, så kommer Bjerklund da fra Osporet, og så ligger den bilen der, men det er ikke noe problem å passere på begge sider der. Det er ikke noe problem å passere på begge sider. Det er ikke noe problemer, og det er Bjerklund nå foran Bottin der da. Og på trea VB Halvorsen. Og inn til hit så er Linn Jeanette Bjerklund foran inn Bottin. Og inn på trea da VB Halvorsen, og så skal vi få inn igjen på de kostene man kommer seg i gang igjen. Kjører inn til den fjerde da, Monika Åster. Ja, det var neste siste. Da har vi et tid til igjen, da vi får rødda banen. Min til Rån som ligger på siden her nede. Da vil bare få biken igjen på hjula, så fyrer han vel, tenker jeg. Det var ikke så gære i bil, så det er høy eller så vi ikke rød på vannflå. Nei, men jeg ser den her nå, det er... Det ser ikke så fint ut bak her. Det er noen hjul som står til alle mulige kanter der, Stein. Ja, bakaksling var det dårlig med. Ja, så det var ikke bare fronten. Lykkelig så, Janne Lopprem der. Men så spiller de. Spiller de skal passere bobla. Så spiller de mellom Sølja nå. De skal passere bobla til. Det blir Kristin Haug som går i tent der da. Kristin Haug foran Møllerplass. Så er Roen på. Roen er på. Greier vel Møllerplass. Nå skal du greie Haug også. Her blir det tent da. Nei da! Her er det fire rundt og rundt det. Og ned på hjulet. Over og ut med Karin Roen. Og det blir Roen. En som regjerer det er Hege Jensvolde. En som er drogen der. Det er Karin Tandberg. Og det er ikke han som står trea. Så er det Bjerknes og Guru som har litt med samme kontakt. Einar har kontroll på dette her. Einar har kontroll på dette nå. Veronica Einar, du leder som du gjorde. Han leder du også. Det er 4 år, det er 8 år. Og leder du til 3 omganger.
Ja. Her går inn tre av der, og så det Pettersen og Broke som slås bakkerst der. Så går vi i alternativet, tar vi inn på! Ja, vi er på, det er jævlig! Kommer vi i råd, da kan vi lukke!
der har Grotesen. De holdt akkurat inn. Og hopper inn til Likkesalvor. Inn til Likkesalvor. Inn til Likkesalvor. Inn til Likkesalvor. Og det ble en avplass på Myrvold, som var to strake fra før. De hadde ikke trengt av de 11 og 12. Og det er Einar start. Jeg er fornøyd nå. Jeg er fornøyd. Dritbra. Ja.